Store Per og Vesle Per. Det var en gang to brødre, og begge hette de Per. Den eldste kalte de Store Per, og den yngste kalte de Vesle Per. Da faren var død, tok Store Per gården og fikk en kjerring med mange penger. Men Vesle Per var hjemme hos mor si, og han levde på livøret hennes til han ble myndig. Da han det var, fikk han arven sin, og Store Per sa at nå fikk han ikke være på gården lenger og ete opp føderådet for mor si. Det var bedre han reiste ut i verden og tok seg noe til. Ja, det syntes Vesle Per heller ikke var så ille. Han kjøpte seg en bra hest og et lass med smør og ost og for til byen med, og for pengene han fikk, kjøpte han brennevin og drikkevarer, og han var ikke før kommet hjem, før det ble byhelg hos ham, og det i røde rappe, og han skjenket og trakterte både granner og kjæringer, og de skjenket og trakterte ham igjen, og han levde i sus og dus, så lenge pengene varte. Men da det var slutt på skillingen, og Vesle Per satt igjen med tomme pungen, kom han hjem til sin gamle mor igjen, og da eide han ikke mer enn en kalv. Da våren kom, slapp han ut kalven, og lot den beite på enga si til Store Per. Så ble Store Per sint og slo ihjel kalven. Vesle Per, han flådde skinnet av den, hengte det inn i badstua, så det ble riktig tørt, og rullet ihop, stakk det i en sekk, og gikk ut på bygda med den og skulle selge det. Men hvor han kom, så lo de av ham, og sa at de hadde ikke bruk for røket kalver sin. Da han hadde gått et langt stykke, kom han til en gård igjen. Der gikk han inn og ba om hus til natten. «Nei, jeg kan ikke låne deg hus», sa kjæringa, «for mannen min er på støren, og jeg er alene hjemme. Du får prøve å få hus i grannegården, men får du ikke det, så kan du komme igjen. For du kan vel ikke være husvill heller», sa hun. Men da Per gikk forbi kovevinduet, så han at det var en prest inne i koven som kjæringa holdt seg med. Og så satte hun fram øl og brennevin og en stor gryte rømmegraut. Da presten hadde satt seg til å ete og drikke, kom han i huset hjem igjen. Men da kjæringa fikk høre ham i svalen, var hun ikke sein. Hun tok grautgryta og satte under århella, og ølle og brennevinet i kjelleren, og presten låste ned i en stor kiste som sto der. Alt dette sto Vesle Per og så på, men da mannen vel var kommet inn, så gikk Vesle Per etter og ba om han kunne få lånt hus. «Ja», sa mannen, «du skal få lånt hus», og så ba han Per sette seg til bord og ete. Ja, Vesle Per satte seg bort til og tok med seg kalveskinnet. Det la han ved føttene sine. Da de hadde sittet en stund, ga Vesle Per seg til å tråkke på skinnet. «Hva sier du nå igjen? Kan du ikke tie?» sa Vesle Per. «Hvem er det du snakker med, da?» spurte mannen. «Å, det er en spåmø jeg har i kalveskinnet», sa Per. «Hva spår hun, da?» sa mannen igjen. «Hun sier at det ikke er fritt for rømmegraut under århella», sa Vesle Per. «Hun spår noe mist, da. Her har ikke vært rømmegraut i huset på år og dag», sa mannen. Men Per ba ham se etter. Det gjorde han, og så fant han grautgryta. Den begynte de å godgjøre seg med, og aller best de satt, så tråkket Per på kalveskinnet igjen. «Hysj», sa han, «kan du ikke holde kjeft?» «Hva sier spåmøen nå?» sa mannen. «Det er ikke fritt for øl og brennevin under kjellertrappa», sier hun. Sa Per. «Har hun aldri spådd i mist før, så gjør hun det nå», sa mannen. «Øl og brennevin? De ting kan jeg knapt minnes vi har hatt i huset.» «Se etter», sa Per. Det gjorde mannen. Jo, ganske riktig. Han fant drikkevarene, og så ble det vel glede på ham. «Hva har du gitt for den spåmuen? Den må jeg ha hva du så vil ha for den», sa mannen. «Jeg har fått den i farsarv, og ikke mye har jeg tatt den for», sa Per. «Riktnok har jeg ikke videre lyst til å skille meg ved den, men det er det samme. La meg få den gamle kista som står i koven, så skal du ha den.» «Kistenøkkelen er blitt borte!» skrek kjæringa. «Jeg tar den uten nøkkel», sa Per, og så ble han og mannen snart forlikt om handelen. Per fikk et reip i stedet for nøkkelen, og mannen hjalp ham å få kista på ryggen, og så ruslet han av gården. Da han hadde gått et stykke, kom han ut på en bro. Under den gikk en elv, så stri at den fosset og skummet,
og dure gjorde den så broen ristet. Det brennevine, det brennevine, sa Per. Jeg kan merke, jeg har smakt på det igjen, hva skal jeg gå her og drasse på denne kista etter? Hadde jeg ikke vært full og galen, så hadde jeg da ikke handlet til med den for spåmunn, men nå skal kista i elva, og det på flygende timen. Han til å løse reipet. Au, au, gjør for Guds skyld ikke det, frels meg, det er presten her i gjeldet du har i kisten, skrek han som i den var. Det må være faen sjøl som vil slå i meg at han er blitt prest, sa Per. Men enten han gjør seg til prest eller klokker, så skal han nå til elvs. Å nei, det er sognepresten i gjeldet som var på sjelesorg hos kjerringen. Mannen er vill og galen, og så måtte hun gjemme meg i kisten. Jeg har et sølvur og et gullur på meg. Dem skal du få, og 800 daler til. Slipp meg bare ut, ropte presten. Nei, nei. Er det riktig han far, da, sa han Per. Han tok en stein og slo i sin kistelokket. Så slapp presten ut, og han hjemover til prestegården, både fort og lett, for klokkene og pengene hans skulle ikke tynge ham lenger. Vesle Per gikk nå hjem og sa til Store Per, i dag gjelder vel kalveskinnene på torvet. Hva fikk du for skinnfila di, da? Spurte Store Per. Ikke likere enn den var, fikk jeg 800 daler for den. Men for større og feitere kalver gjelder skinnet det dobbelte, sa Vesleper og viste frem pengene. Det var da godt du sa med det, sa Storeper. Han slo i hjel alle kalvene og kuene han eide, og ga seg på byveien med skinn og huder. Da han kom til torvet, og garverne spurte hva pris han holdt for skinnene sine, sa Storeper. 800 daler for de små, og etter det for de store. Men alle folk bare lo og gjorde narr av ham, og sa han hadde ikke nødig å ta slik på vei. Han kunne nok slippe inn i galehuset for bedre kjøp. Og så skjønte han hvordan det hadde gått til, at Vesleper hadde lurt ham. Da han kom hjem igjen, var han jo ikke blid. Han svor og bante på at han ville slå i hjel Vesleper om natten. Dette sto han og hørte på, og da han hadde lagt seg i sengen med mor si, og det led ut på kvelden, ba han moren bytte rom med seg, for han frøs så. Og ved veggen var det vel varmere, sa han. Ja, det gjorde hun. Om litt kom Store Per med en øks i hånden og listet seg bort til sengen og hugg hodet av moren i et hugg. Om morgenen gikk Vesleper inn i stua til Store Per. Trøst og bære deg som har hugget i hjel mor vår, sa han. Lensmann liker nok ikke at du utreder føderådet på den måten. Så ble Store Per så redd at han ba Vesleper at han for Guds skyld skulle tie med det han visste. Ville han det, skulle han få 800 daler. Ja, Vesleper strøk til seg pengene, satte hodet på moren igjen, fikk henne på en kjelke og dro henne til torvs. Der satte han henne med en eplekurv på hver arm og et eple i hver hånd. Så kom det en skipper gående. Han trodde det var en torvkjæring og spurte om hun hadde epler å selge og hvor mange han fikk for skillingen. Men gamlekjæringa svarte ikke. Skipperen spurte en gang til. Nei, hun svarte ikke. Hvor mange får jeg for skillingen? Skrek han tredje gangen. Men kjerringa satt som hun verken hørte eller så. Da ble skipperen så arg at han la til henne under øret så hodet trillet bort etter torget. I det samme kom Vesleper springende. Han gråt og bar seg og truet skipperen med å gjøre ham rent ulykkelig fordi han hadde slått ihjel den gamle moren hans. Kjære vene, ti bare still med det du, så skal du få 800 daler av meg, sa skipperen. Og det ble de forlikt om. Da Vesleper kom hjem igjen, sa han til Store Per. I dag gjelder vel gamle kjerringer på torvet. Jeg fikk 800 for mor vår. Og så viste han fram pengene. Det var bra jeg fikk vite det, sa Store Per. Han hadde en gammel værmor. Henne tok han og slo ihjel og strøk av sted med og skulle selge henne. Men da de hørte han gikk der og fallbø døde folk, ville de sende ham til lensmannen, og det var med nød og neppe han slapp fra det. Da Storeper kom igjen, var han så sint og galen på Vesleper at han truet med å drepe ham på flyende timen. Det var ingen nåde i vente. Ja, ja, vi skal alle den veien, og i dag og i morgen er det bare natta imellom, sa Vesleper. Men skal jeg av gårde nå, så har jeg én ting å be deg om. Putt meg i den sekken som henger der, og bær meg til elva, sa han. Og det sa Storeper ikke nei til,